lyst til å våkne til drømmeutsikten, eller rett og slett sikre deg en leilighet du kan være stolt av, da har vi nå en nydelig mulighet på Nordlandet, nærmere bestemt i Nergata 16. Her selges det nå en stor selveieleilighet med parkeringsplass i lukket garasjeanlegg, egen båtplass, veranda og ikke minst nydelig utsikt. Her er det to flotte stuer, og her finner vi en lekker peisovn, plass til flere møbelgrupper og nydelig utsikt fra de store vinduene. Her er det også en egen flott spisestue, og denne kan med enkle grep tilbakeføres til soverom nummer 4. Det lekre kjøkkenet har flislagt gulv med varmekabler, integrerte kvalitetshvitevarer fra Husqvarna og Miele, samt en flott benkeplate i granitt. Det pene flislagte badet kan by på boblebadekar, dusjhjørne og lekker innredning i mahogni. Det er også et praktisk gjestetoalett for besøket. Leiligheten har 3 soverom, og 2 av disse har romslige skyvedørsgarderober. Det er også praktisk vaskerom, romslig gang og flislagt vindfang. Nyt panoramautsikten på verandaen og lev et praktisk liv med heis opp til leiligheten. Og ikke minst, nydelig beliggenhet ved vannet. Vil du vite mer om leiligheten? Ta kontakt med Espen Bugge Larsen på 981 65000 eller espen@viseiendom.no.